Men også er den siste. Den siste er der. Irriterende. Den siste er der. Her har vi en. Og så kan vi gå opp den. Ok, så da er vi endelig tilbake, folkens. Mitt navn er Norevin, og vi er tilbake på Zoom. Og for dem som ikke har sett Zoom før, så er det basically en overlevelseserver sammen med en del andre kule YouTuberer. Som for eksempel Witch Captain. Jeg skal ta og legge meg i senga her nå. Kattegrip var også på for litt synsida. Jeg skal bare skrive i chatten her nå til Witch Captain. At han skal bare legge seg så. Så får vi håpe at han gjør det. Men ja, hjertelig velkommen tilbake. Det er veldig, veldig hyggelig å se deg på kanalen min i dag. Det er i dag så er det en sånn typisk dag for meg at jeg egentlig kunne bare lugge i senga og se på en serie. Jeg har blitt veldig hekta i Criminal Minds, eller blitt veldig hekta på det. Begynner på sesong 1, begynner på episode 1 og ønsker å se alle sammen opp. Jeg synes det er superspennende serie, så ja. Men uansett, vi er tilbake på zonen. Som sagt, vi skal ta oss og fortsette på huset som vi startet på onsdagen i uka her. Så vi får se. Vi får bare vente til Mathias også kan legge seg i senga. Så vi får vente på at det blir en ny dag. Vi skal ta og fylle inn huset, så vi får i alle fall en del vegger. Men det er en ting som jeg har lyst til å ta opp med dere om. Som jeg fikk en del kommentarer i forrige episode. Og det var at jeg ser på en tutorial, eller at jeg lager et samme hus som da min inspirasjon gjør, som er da Grian. Og jeg må dessverre korrigere dere der og si at det er feil. Jeg ser ikke på noe, jeg har ingenting opp her nå som har, jeg har et bilde. Jeg lager alt her fra mine egne tanker. Jeg prøver å lage litt sånn hus i hans tankemåte. Så nå vet du hvor det er. Jeg heller ikke på herremetteren som akkurat gjør nå. Jeg prøver å bygge som han selv har bygget i hans egen tankemåte. Så nå vet du hvor det er. Så nå håper jeg vil slutte på det masse der. For jeg har ikke noen ting. Jeg bygger ikke etter noe. Jeg bare bygger litt som han selv vil ha bygget. Så vi får se hvordan det blir. Smekker vi bare opp veggene her. Så må vi fortsette på andre etasjen nå. Tenker at vi skal ta og gjøre ferdig litt vegger og sånn her. Og så taket. Skal vi se hvor mange, hva er mange nå egentlig? Hvor mange er bare den her? Den kan være sjekke å ta med. Og så da var det gjennomført. Skal vi se, jeg skal bare hoppe ned her nå. Så skal jeg bare gå litt lenger frem her nå. Så ser vi resultatet på det. Og det ser ganske lovende ut akkurat nå. Det gjør det. Det er en veldig, veldig fin farge på huset. Så nå må vi begynne å tenke litt på taket. Vi skal ta oss og gjøre det. En ting som først lyst til å gjøre er at jeg må selvfølgelig, jeg må la meg et craft table. Jeg glemmer alltid å ta med craft table, så vi har et portet der. Men, shit ja. Det går fint. Jeg skal ta og flytte den her en opp. Skal jeg ta oss og gjøre. Så jeg får litt mer sånn utfyllende tak på her. Skal vi se her nå. Må bygge meg bare en trapp. Jeg kan egentlig bare bygge en søyle for å komme opp egentlig som den her, men ja. Nå gjorde jeg det her. Kanskje litt dumt. Men, og så er den siste. Den siste er der. Irriterende. Den siste er der. Her har vi en. Og så kan vi gå opp igjen. Det har vært mye enklere, så jeg bare lager meg en ting rett opp. Sånn. Der. Mye enklere. Ja. Supert. Så får vi i alle fall en liten sånn. Skal vi se. Hva tenker jeg nå? Så får vi i alle fall en liten at det skjer ikke liksom så veldig sånn firkantet og flott ut. Det skjer liksom bare sånn. Ja. Jeg vet ikke om jeg skal forklare det, men dere ser det her. Det ser så mye ut. Bare å ta dem her igjen opp. Det gjør det. Da får du mer sånn utfyllende hus. Så det blir herlig. Og da går i alle fall videre på å begynne med taket. I alle fall det som står rett foran meg akkurat nå. Så jeg skal ta og fjerne en visse ting. Jeg skal bare ta med det her. Jeg vet ikke om jeg trenger svartdeler. Jeg vet bare at jeg trenger den her. Sånn. Jeg skal ta frem en del slabs. Som dere sikkert ser. Dark overcode kan jeg bruke som bare for å komme opp. Veldig kjapt og lett akkurat her nå. Hopper jeg basically bare over her nå, og så skal jeg ta og begynne å fylle inn her. Så dere kommer til å se litt på hvordan det her kommer til å bli. Det blir egentlig veldig stilig, synes jeg i alle fall. Jeg synes det her er et veldig kult og, eller altså jeg har ikke bygd det huset her før, så jeg kan egentlig ikke si så veldig mye om det. Men jeg tror i alle fall at det her kommer til å bli et veldig sånn stilig hus.
Hvis jeg tar og gjør alt riktig, så skal den nok bli stille. Det håper jeg veldig masse. Håper ikke at det blir et stygt hus, men jeg skal gjøre mitt beste, som alltid. Jeg skal ta og gjøre det. As always, så skal jeg ta og gjøre mitt beste. Altid være en slab over også, den andre han. Dette er noe jeg kan bli vant til, vet du. Dette tror jeg kan bli meget interessant å se på. Ok, så da har vi i alle fall gjort ferdig taket på den første her nå. Skal vi se nå, det må jo se kult da. Skal vi bare, ok, vi må bare komme oss opp her. Kom igjen. Der. Ja. Jeg kan ikke klage i alle fall. Det ser bra ut. Jeg synes det ser bra ut. Jeg kan ikke klage. Så da må vi dra for at vi skal hente mer, da må vi dra og hente cobblestone, siden det er det vi skal ta og bruke på, vi skal bruke på øverste etasjen, eller liksom øverste tingetang-tang-tangen. Trenger litt stairs og diverse ting. Så det er veldig viktig å ha med meg platen table opp den gangen her, siden at det er helt om jeg får til å gjøre det riktig her nå, men vi får se. Hvilken vei skal den være? Den skal være veien der, ikke sant? Det skal være... Ja, kan ikke være den veien skal være veien her, ja. Så da blir det bare å fylle inn her. Det blir basic, sånn som jeg har gjort. Som jeg har gjort på de andre husene mine på Soen. Når jeg har bodd i byen. Du kommer sikkert å legge merke til det også. Skal vi se nå. Sånn. Der. En opp. Går her, plasserer den der. Sånn. Det. Og hopper opp her igjen. Åh, sånn. Og der må vi begynne å nærme en liten slutt der nå. Sånn. Sånn, og der. Sånn. Skjer man det, skjer man det. Da ble man jo ferdigere fortere enn man trodde. Ok, så da må vi også sette opp en her også. Nå trenger vi faktisk mer... Nå blir det her riktig, ja. Ja, det blir det. Jo, det blir... Ja, herregud. Ok, nå må jeg prøve ikke å overtenke for masse. Trenger litt mer stairs. Det lager jeg bare med den nesten fulle stekken min her. Det var en her. Sånn. Cobblestone. Der. Der. Du. Og så plasserer jeg en blokk ut av det her nå. Jo. Jeg gjør sikkert det, men for å være helt sikker på hva jeg gjør, så tar jeg og gjør det samme på andre siden. Som jeg har gjort her. Sånn at jeg er helt sikker på at jeg har gjort riktig. Der, vet du. Så jeg vil gjerne ta og høre på hvordan dere synes huset blir. Jeg tror det kan bli... Eller vi kan faktisk ikke ta og gjøre det. Skal vi se, vi må gjøre... Den gangen her, så må vi gjøre det sånn her. Sånn, i midten. Ja, vi må gjøre det her. Ok, så jeg vil gjerne ta og høre på hva dere synes. Jeg er veldig spent på å høre deres mening om, eller hvordan dere tror huset kommer til å bli. Jeg tror det kommer til å bli ganske kult. Jeg håper i alle fall det. Jeg håper i masse vis at huset her blir veldig interessant å se på i alle fall. Det er det målet mitt, og det jeg prøver på. Kjører jeg bare på med en gang, altså, hvis dere ser det. Der. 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 Og her. Og så den her som skal over. Nei, trenger vi én stair til. Vi trenger én stair til som jeg ikke hadde. Men der fikk jeg tak igjen. Uflaks. Men det går fint. Der. Herlig. Kanskje vi skal lage et vindu her? Jeg vet ikke. Men, la oss ikke tenke så veldig mye på det nå. Vi må lage stairs i bøtter og spann. Dark workwood planks trenger vi også. Og så må vi faktisk ta og så fylle opp alt sammen her da. Så jeg sikkert begynner å gå sånn her også. Nei, det er sånn til å ta så lang tid. Hvor mange trapper trenger jeg da, tror du? Trenger sikkert en del trapper. Men i alle fall, hvis vi gjør sånn her nå. Så setter vi planks her. Sett planks her. Og så oppe her igjen. Nei, nå må ikke du gjøre deg vrang. Nå må ikke du gjøre deg vrang, kompis. Sånn, og så fortsetter vi oppe her. Det er den rareste måten jeg lager hus på. Jeg må begynne å hoppe og sånn oppå mitt eget tak. Der skal jeg ferie med, oi sånn. Det var ikke meningen. Da kan jeg ferie med to brød på toppen der. På
på toppen av taket, sånn liten sånn takarbeider. Må sikkert ha en liten pipe som også skal være med på huset her også. Men vi er i alle fall ferdig med taket. Takene er ferdige. Vi må ta og fylle inn her, det skal ta og gjøre litt off-cam. Her skal vi, her må jeg tatt inn, sant ja. Her skal det ta og så være en balkong. Så kjente det å komme, så kjente det å komme og kjente det å bli mye brukt, tror jeg. Den kjente å bli mye brukt, masse sannsynlig. Der, og så må jeg faktisk putte opp et darkwood her. Så blir det fences, og så tror jeg at det her kjente å se ganske, ganske, ganske lovende ut. Sånn. Her vet du, herlig. Torches må være med også. Jeg tenkte jeg skal lyse opp så masse, veldig masse nå. Oi, de livet alle sammen dem. Ok, de gjorde det. Like greit, det er sikkert like greit da. Men da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Neste episode blir sikkert mer å dekorere huset med hva heter det, vinduer og sånn. Åh, herregud, der var mange creepers. Den skal jeg bare prøve å komme unna. Men det blir i alle fall veldig kult. Jeg gleder meg til å se når jeg er virkelig ferdig med huset. Jeg gleder meg kjempemasse til å putte inn dører, putte inn vinduer, lys opp huset. Og jeg tror det her kan bli et ganske fint og veldig koselig hus. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Det var veldig hyggelig at du så på videoen. Ta gjerne og så legge igjen en like. Ta gjerne og så kommenter. Ta gjerne og så abonner, da blir jeg kjempeglad. Så får du ha en riktig god dag videre. Ta og følg meg på Twitter, Instagram, Snapchat, you name it. Ta og så gjør det. Det er bare superhyggelig. Jeg elsker å komme i kontakt med deg. Du kan se på kanalen min. Så ta og så gjør det. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok. Ha det bra.